Vaksiner er det som har gjort at vi blir så gamle som vi blir i dag, i veldig stor grad. Jeg er født på 50-tallet, fått alle mine vaksiner som har vært kvikksølvtilsatt, som har vært dårlig, gjort dårlig vitenskapelig arbeid på i forhold til hva som er gjort her. Jeg har kvikksølv i tennene mine, det har vi alle sammen hvis vi er født på 50-, 60- og 70-tallet. Altså, det går som regel veldig bra, og i noen situasjoner så er man altså nødt til å gjøre ting, forskjere en ting. Det er blir å avveie disse to tingene mot hverandre. Og for eksempel jeg har nå, eller vi har hatt oss flere barn som har vært meget syke. Meget syke barn av svineinfluensa. Og da står en mor og en far i en situasjon som er et vanskelig dilemma. For de står, skal vi velge å vaksinere barnet og ta den risikoen det måtte medføre, eller skal vi risikere at barnet blir sykt og ta den risikoen det medfører? Det er det ansvaret vi eller foreldre står med i dag. Og da synes jeg i hvert fall argumentasjonen og det som legges frem skal ha en viss tyngde av seriøsitet. Og jeg anser jo ikke dette som har kommet her annet enn som altså, høyst useriøst. Jeg må spørre Stene Larsen, for du sier i hvert fall en avise i dag at dette med å la seg vaksinere, det er et spørsmål om solidaritet. Hvorfor er det det? Det er enkelt så er det tre grunner til å vaksinere seg. Det er for å beskytte seg selv, det er for å hindre og for å beskytte andre, og det er for å bidra til å stoppe epidemien. Og de to siste punktene, det er en dugnadsinnsats. Det dreier seg om solidaritet, og det dreier seg om å tenke litt lengre enn bare til seg selv, men å ville gjøre noe for andre. Så derfor har jeg brukt det ordet solidaritet. Charlotte Haug, du er altså redaktør i Tidsskrift for Norske Legeforening. Hva sier du om dette, denne solidaritetsoppfordringen? En viktig bit av vaksinespørsmål generelt. Når det gjelder denne debatten, så er det noe flere debatter på en gang akkurat nå. Den er den medisinske debatten om en ny sykdom, svineinfluensa, som vi visste svært lite om i april, og som vi vet mye mer om nå. Den er en debatt om hva vi skal gjøre for noe, for å forhindre at folk blir syke, i verste fall dør. Og hva vi skal gjøre med et helt nytt medikament, en vaksine som ingen av oss vet hvordan virker. Det er naturlig at vi ikke vet, fordi at den har jo akkurat blitt produsert. Men vi kan ha våre oppfatninger om hvordan den virker. Det er en viktig diskusjon. Det har med de avveiningene som Jørgen Skavlan er inne på. Det er ikke bare enkeltpersoner som står i den situasjonen. Også myndighetene i høyeste grad har et ansvar for å veie fordeler og ulemper i en situasjon med stor grad av usikkerhet. Det er en viktig diskusjon. Men den andre diskusjonen som jeg også hører her, det er diskusjonen om debatten og debattformen i seg selv. Selv om Geir Stene Larsen sier at vi har stor takhøyde for meninger her, så er ikke det inntrykket som etterlater seg. Det er et inntrykk av at vi skal ikke diskutere dette her. Det er uansvarlig nærmest, eller uetisk endog. Det er ikke særlig betryggende. Men har det noe å gjøre med at altså, denne annonsen da er 13 punkter med veldig små bokstaver, og det er jo en del av oss som ikke har særlige forutsetninger for å gå inn på realitetene, og selv om vi leser de 13 punktene, så er det ikke sikkert vi skjønner det som står der? Nei, altså jeg skal ikke... Det som er helt sikkert er at det er ikke fullt så stor konsensus om det medisinske, men det som Geir Stene Larsen sier her. Det er mange og viktige argumenter på begge sider, og det er ingen av oss som kan være skråsikre her. Dere er jo av og til blitt beskyldt for nettopp det, at dere er litt for lite lydhøre for innvendinger av typen det som denne aksjonen presenterer. Ja, det er mulig at du oppfatter sånn, men jeg kan garantere at vi har veldig grundige diskusjoner, og at vi konsulterer veldig mange før vi kommer fram til vår beslutning. Ellers så prøver vi å ha et åpent sinn også i denne fasen her, men nå er faktisk det viktigste for oss å gjennomføre den jobben vi er satt til å gjøre. Og som vi etter grundige overveielser har kommet fram til er riktig. Og det er jo som du sier, den vurderingen og risiko ved å sette i gang vaksinene mot risiko ved sykdommen, den har jo vi brukt veldig mye tid på. Og vi har da kommet fram til at dette er det riktige. Og det er bare et råd vi kan gi. Og så er det jo klart, som dere også sier, at vi ønsker at folk skal tenke selv, og at de skal gjøre seg opp sine egne oppfatninger.
Jeg må jo spørre da dere, altså, de har innledet programmet å si at 22 mennesker har dødd av svineinfluensa her i landet til nå. Bekymrer ikke det? Ikke i hele tatt. Gjør du ikke det? Det er 1000-1500 mennesker som dør i Norge per hvert år av vanlig influensa. Og per dags status har dødd 22 av den såkalte svineinfluensa-varianten. Andre problemet er det at vi også har innført en vaksine som er veldig omdiskutert. Og saken her er at den vaksinen kunne utbrudd på 5000 mennesker i en, over en 3-månedersperiode. Og når de mest anerkjente medisinske institusjonene vi har i Cochrane-databasen med Tom Jefferson i Godianen, med aller meste som er av medisinske publiserte artikler, legetidsskrift, og kan konkludere med at etter å gå det med influensavaksinen, så er ingen av de studiene her evidens på at det er bevis på at vaksinen evidens fungerer. Og da kan jeg stille spørsmålet tilbake, hvordan i verden kan jeg virkelig vise at en vaksine som har vært utbrudt i 3 måneder, virkelig fungerer på en ny variant av svineinfluensa? Jeg er nødt til å spørre deg om dette, da, senere hvert fall. Ja, det er riktig at når det gjelder å få gjennomført den typen studier som Cochrane-databasen tar inn i sin portefølje, så er det for dårlig grunnlag for influensavaksinering generelt. Men noe av det skyldes jo at vi har kommet så langt. Vi anser at effekten er så god at det nesten er uetisk å kjøre forsøk som skal belyse det akkurat på den måten. Fordi det har man ikke tid til? Altså det er jo for det første at når man vet at dette hjelper, så er det etisk litt uforsvarlig å sette i gang studier som gjør at folk får et veldig mye dårligere tilbud enn det de får. Så derfor så belyser man det på andre måter. Og der har vi jo veldig god dokumentasjon for at det ikke forhindrer nødvendigvis at du får influensa, men det hindrer at du får det alvorlige forløpet som gjør at du må ha intensivbehandling på sykehus eller dør av det. Det er jo hensikten med vaksinene. Bent Høie, du er leder i Stortingets helse- og omsorgskomité. Hva sier du om denne aksjonen, denne informasjonskampanjen, da, for å bruke aksjonens eget begrep? Nei, min bekymring er jo at dette sprer usikkerhet i en situasjon der vi alle sammen er avhengige av at flest mulig vaksinerer seg. Men jeg tror jo også at de fleste som bare tar og klikker et hakk videre og ser hvem som står bak denne aksjonen, eller relativt raskt konkluderer på samme måte som jeg, at dette er bare sprøyt. Det er hvem står bak? Ja, altså, dette er jo mennesker som tror at Bush står bak 11. september. De har de utroligste konspirasjonsteorier på de fleste forhold i samfunnet. Og det er klart at det er jo et globalt fenomen som vi har sett fra andre land veldig tydelig tidligere, for eksempel USA, så er dette en egen industri å produsere den type konspirasjonsteorier og gi ut bøker, ha nettsteder og så videre. Så det betyr at jeg er jo veldig enig i at vi har ytringsfrihet i Norge. Det er lov å mene akkurat hva han vil. Men når han skal vurdere meninger, så er det ikke alle meninger som er like tunge. Og det mener jeg også spesielt redaktøren i Legeforeningens tidsskrift også må være enig i, at noen synspunkter er faktisk basert på fakta. Noen synspunkter er basert på kunnskap, andre er det ikke. Og de er ikke likestilte, eller bør ikke være likestilte i et samfunn, for da kommer fryktelig galt av gårde. Men jeg er faktisk mer bekymret for at en del mennesker nå, på grunn av at det har tatt så lang tid å få vaksinen ut til de som ikke er i risikogruppen, så er det en del som nå begynner å tenke at ja, når jeg ikke er blitt syk nå, så kan jeg la være å vaksinere meg. Det er jeg veldig bekymret for, fordi at vi vet at denne type influensa kommer i flere bølger, og vi er avhengig av at flest mulig i landet faktisk tar den solidaritetshandlingen som det, og vaksinerer seg sånn at vi unngår at mennesker blir, eller mange blir smittet når den tredje bølgen i forhold til smitte kommer. Vi skal snakke litt mer om det der om et øyeblikk. Jeg har lyst til å slippe til Charlotte Haug først og kommentere det Høie sier, og deretter Hansen naturligvis. Altså, vi er jo veldig enige alle sammen om at det er ulike typer dokumentasjon, det er ulike typer kunnskap. Og vi er nok litt uenige om hvor godt det er vist at den vanlige influensavaksinen virker. Og det er et veldig viktig punkt her, for det er jo det vi baserer oss på, at den faktisk virker. Det er en stor diskusjon internasjonalt om det. Den ene går i den retningen som Geir Stene Larsen sier, at det er noen ting vi rett og slett ikke kan gjøre. Vi kan for eksempel ikke teste folk som er kronisk syke, bittesmå barn, gravide, derfor vet vi ikke det. Men det er en etisk, uetisk i forhold til å gjøre forskningen. Men så er det en stor diskusjon om hvordan vi faktisk kan
håndtere den dokumentasjonen vi allerede har.